Hva syns du om dette her, Merete? Ja, bra du spør meg først. Oi, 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 jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. Dette, altså, det sånn Espen Askeland liksom møter, jeg vet ikke hva han... Du utrolig dyktig. Du har en, jeg var liksom ikke forberedt på at du skulle greie dette så bra, for jeg skulle, tenkte jeg skulle si at du er litt, som, litt sånn kjeitet og stiv og har ikke de sterke hoftebevegelsene, men så har du liksom alt det på plass, da, med dritter. Og så har du til og med litt røde roser i kinna, synes jeg, Merete. Ja, ja. Går det bra, eller, Merete? Ja. Bare utseende, det var veldig bra. Ja, det var viktigste. Tore. Jeg regner ikke med at det bare var jeg som ble litt svett av denne. Nei, du har veldig bra hoftebevegelser, du danser veldig fint, og det er litt sånn, du er så ny i den situasjonen du har kommet inn i, og det er jeg også, det kjenner jeg meg inn i, og så klarer du å bruke det til noe fint i dansen din, for du gønner bare inn i ting, og det tror jeg kanskje har noe med reisen din å gjøre, at du bare kaster deg inn i det. Jeg liker det. Trine? Ja, det jeg liker veldig godt med dansingen din, det at jeg ser at du begynner å forstå at bevegelsene ofte starter i motsatt side, så du får en annen dimensjon i kroppen og i bevegelsene det du gjør, så det blir ikke bare armer som stikker ut. Du ser at ting starter fra et sted. Veldig, veldig fint jobba, og når det bevegelser i forward lock og sånn, litt stotter ut det, men ellers her. Ah, very good. Du, Merete Rødmer gir en stor applaus til Eilev og Nadia. Tusen takk.